Ropte du på meg, eller? Ja, jeg gjorde det. Du steller og ordner det huset her som det skulle vært ditt eget, du. Jo, takk for dem orda. Men jeg tror ikke de kan forestille dem altså hvor komplisert dette er. Det er reine hinderløypa. Jeg er så sliten om kvelden at jeg står i senga og sover hele natten. Så kan du jo bare bytte jobb. Hjelper det nå? Får du bare en ny sjef da ute som er enda verre enn han du hadde før? Ja, ja. De er litt av en optimist, skjønner jeg. Ja, det kan du på mange måter si også. Det er optimismen som holder meg gående. Lyset i mitt indre. Egentlig så er jeg ganske livlig sånn på bånd, skjønner du? Ja da. Du var kanskje gift? Nei, jeg er ikke det. Nei, det burde de. Åh, hvorfor det? Jo, ser jo fremdeles ganske ålreit ut. Fast i fisken, blank i pelsen. For du ser å gifte deg mens du fremdeles kan ha litt grann noe utbytte av deg. Unnskyld meg, men jeg ikke så sjøstark, så jeg tror jeg blir dårlig. Nei, nå fikk jeg svelge av det også. Åh, jeg er nesten sykelig romantisk, ja, forstår du? Dette er ganske sykelig faktisk. Jeg tror jeg må ha litt luft, jeg tror ikke. Jeg tar. Ja, han også det. Og der låser seg inne på toaletten. Stirrer på månen mens jeg er borte. Ja, det kan vel hende, men det er veldig sjelden han gjør det sammen med meg, så jeg vet ikke helt. Ja, men husker du ikke det da, Edna, du spurte om å få bytte? Gjorde jeg det? Ja, du sa du trengte litt forandring, sa du. Sa jeg det, ja? Ja, jeg hørte deg høyt og tydelig, jeg. Ja, da, vi hørte deg høyt og tydelig alle sammen, Edna. Just, jeg hørte ikke en dritt av det der, ja. Nei, men kanskje du vil. Du tok ikke det hint om utgangsdøra der. Du kunne ikke tenke deg å få igjen den da. Så er stakkars kvinnfolk ikke sitter med trekk i nakken som jeg gjør nå. Bonjour, Edna. Hun snakker flytende fransk, vet du. Jeg skjønner ikke en dritt av hva hun sier. Frøken Snurp. Nå er det sånn her i huset at jeg er hushjelp her også. Ikke bare kokk. Finner jeg støvkorn, så fjerner jeg det. Bare bli, Edna. Jeg trenger det. Ok, men da skal jeg ha flere krav. Jeg vil ha fri bil, gratis parkering, større rom og klippekort på Tøyenbadet.